Det vi ikke er fornøyd med nå, det er den statlige detaljstyringen som ligger for øyeblikket, som er klann hånd over Vestlandsregionen. Og så prøver vi nå da å påpeke at det er en rekke saker som vi mener burde vært håndtert annerledes. Hvilke saker er det? Vi har kraftmastene i Hardanger, eller monstermastene som andre vil kalle det. Der er vi blitt tytt ørene fulle av at her var det krise i Bergensregionen. En måtte bygge en veldig skjemmende luftlinje mellom Sima og Samnanger, som ville skade nasjonalikonet vårt, Hardangerfjorden, som har utrolig verdi som reiselivssymbol og reiselivsmål for nasjonen Norge. Så det underliggende motivet kanskje et annet enn det som offisielt står frem, at det er forsyningssikkerheten til Bergen. Og det er jo her problemet oppstår, ikke sant? At vi ser at det er ikke dårlig forsyning til Bergen, men Jens Stoltenberg har stått og sagt dette gang etter gang. OED har sagt det, olje- og energidepartementet, ikke sant? Og Terje Riis har sagt det. Det er forferdelig dårlig forsyningssikkerhet i Bergen. De prøver å krisemaksimere. Vi er nå på fylkesårsmøtet til Hordaland, og du har holdt et lite foredrag. Og du gikk vel såpass langt i introduksjonen din i å si at vi har blitt lurt? Ja, det er min oppfatning. Og vi har nok følt det lenge, men jeg synes at nå har vi fått det dokumentert. Olje- og energidepartementet valgte i sommer å sette ned 4 uavhengige utvalg, men det var de som satte de ned, det var de som valgte ut hvem som skulle være med i utvalgene. Et av de utvalgene skulle se på forsyningssituasjonen, hvordan var i situasjonen de neste 10 årene. Det utvalget kommer ut og konkluderer med en, det var ikke krise vinteren 2010, til tross for at vi hadde rekordkulle. Det var en anstrengt situasjon i perioder, men det var ikke krise. I grell kontrast til det olje- og energiministeren, statsministeren, Statnett, BKK har fortalt oss. Så det er kanskje hovedgrunnen for hvorfor jeg nå føler at vi har fått dokumentert at vi på mange måter er blitt lurt. Ja, det er så langt jeg vil gå over, fordi at de har bygd en opinion. De prøver å få bergenserne mot haringene, ikke sant? De prøver å splitte oss i Hordaland. Bergenserne har jo vært utrolig flinke til å egentlig solidarisere seg med vår sak inni der. Og vi mener skal de ha den linje, så må de kunne ta den som en kabel, og så ta den ekstra kostnaden. Men det viser seg at den linje er faktisk ikke så viktig. Den er ikke så viktig for Bergen. Den er ikke så viktig for oljeindustrien. Og det er der problemet oppstår, ikke sant? Hvorfor skal vi altså som vestlendinger ta blamen eller regningen for at regjeringen ønsker å elektrifisere norsk sokkel for å være klimaverdensmestre? Og vårt argument er at den linje trengs ikke i dag. Vi klarer oss som det er med de to eksisterende linjer som oppgraderes, altså får mer strøm inn på de, og når vi bygger Modalen, Mongstad, Kolsnes linje, så vil det være plenty strøm til Bergen. Min anmodning er at man bruker tiden nå frem til energimeldingen kommer om et års tid, hvor man for første gang på 12 år skal se samlet på situasjonen i Norge. Man bruker den tiden, og i mellomtiden kan man, hvis man ønsker det, men det haster ikke en gang, se på alternativer av den typen som de fleste eksperter er enige om er bedre, nemlig en oppgradering av eksisterende linjer. Vi kunne løst dette med spenningsoppgradering i regionen her og bygd varmekraftverk på Mongstad, nummer 2, så hadde vi løst dette uten skjemmende kraftlinjer i Hardanger. Og dette opplever vi at vi ikke får forståelse for. Disse utvalgene som nå var nedsatt peker på dette som en mulighet. Men det er altså blitt viktigere for Jens Stoltenberg og den rødgrønne regjeringen å være verdensmester i klima ute, og da offrer man altså Hardanger på det alteret. Og det finner vi oss rett og slett ikke i.